Er dere klare? Dere? Er du og dere klare for en haul? Lucifer har også fått gaver. Vi fikk med ribbe. Den må i kjøleskapet. Ok, vi er klare for en haul på hva jeg har fått til jul. Isabel seg, men så er det egentlig du som ønsker deg det. Så for eksempel en sil til kjøkkenet, for der er det jo du som står. Ja. På kjøkkenet? Neida, jeg har blitt litt flinkere på kjøkkenet, faktisk, etter at jeg ble sammen med Victoria. Så. En sil, for det er sånn her håndsil, det har vi ikke. Den her er faktisk til... Den her er jo din, den er til deg. Ja, den er min, den. Du kan vise deg den nå, da. En vinflaske til Victoria fra The Family. Og så fikk jeg, Victoria, det her skal vi spille på få, skjøtte. Ja. Tipsy. Et drikkespill som heter Tipsy. Det er dritgøy. Det er sånn der, hva heter det, Jenga. Jenga med sånne forskjellige ting som det står at noen må gjøre. Og så fikk jeg det her. Den her fikk jeg fra pappa og de. Sammen med et gavekort. Hvor er det? Gavekort på latter. Ja, det er et jævlig bra gavekort. Toalettmappe med en parfym oppi. Den der YSL-parfymen. Og så fikk jeg gave fra Julie. Husker du at Julie sa at hun hadde plukket den selv og sånn? Ja. Nå skal jeg vise deg hva jeg fikk av Julie. Den var så søt faktisk. Jeg ble faktisk skikkelig glad. Det står navnet ditt på, ja! En dritsøt kopp som det står liksom, søster, du er den beste. Og så står det liksom navnet mitt på den. Dritsøt, den her skal jeg bruke til å drikke kaffe. Så fikk vi! Den her også til deg da, Victoria. Ja, den var jeg også veldig fornøyd med. Stekepanne. Fordi vi har faktisk ikke en sånn her stor, vanlig stekepanne. Så det trengte jeg faktisk. Den fikk jeg av mormor. Og så fikk jeg jo en del konflutter og penger på Vips. Ok, by the way, jeg ble så glad for den ene gaven. Jeg begynte å skrike da jeg fikk. Ja. Jeg begynte å skrike da jeg fikk den ene gaven her, så den skal jeg vise dere til slutt. Sånn at dere ser hele videoen. Fikk jo Lucifer noen flere leker her. Fra mormor. Leker til Lucifer fra mormor. Se her, henger jo det gavekortet på latter. Og så fikk jeg da fra mamma og mormor to sånne her set med gulvestikk. Fordi at de jeg har, de har blitt utvasket. Så 12 set av gulvestikk. Så det trengte jeg faktisk, så det var veldig nice. Håndkrem og håndsåpe fra Rituals. Det fikk jeg fra farmoren til kusina mi og fetteren min. En sånn her shower gel fra tante, sammen med et sånt skrapelodd og Vipps-penger. Jeg vant ingenting på det skrapeloddet dessverre, jeg vant faktisk ikke 25 kroner engang. Og så fikk jeg enda et sånt her ritual set, det fikk jeg fra tanta mi på pappa sin side. Tenk at jeg husker hva jeg fikk liksom fra alle. Her bruker vi jo hele tiden, ikke sant? Så det var veldig nice, jeg elsker liksom de her produktene. Det er liksom sånn, hvis dere synes det er kjedelig at jeg viser gavene, så er det jo bra at dere har underholdning sånn i bakgrunnen. Så kan dere heller se på Lucifer. Victoria, den her er du veldig glad for. Vi fikk av mamma din et ostefat-sett! Oi! Ostefat-sett med kniver og alt som følger med til et sånt ostefat-salat-cheeseboard-knife-sett. Så det var dritnice. Vi lager jo sånne fancy ostefat som dere sikkert har sett. That's perfect for us! En flaske med rødvin. Og denne her fikk jeg fra Mille. Og hun er så søt. Hun er 10 år gammel. Og hun er datteren til en venninne av mamma. Og hun er liksom så... Hei Mille, jeg vet at du ser på denne videoen her. Jeg elsker deg. Tusen takk. Jeg synes det er så gøy at du var innom Polen og kjøpte en flaske vin til meg. Fikk vi da fra mormor. Dette var det liksom
jeg ønsket meg egentlig, for det her får vi liksom til fra mormor hvert år. En sånn svær pose. Svær pose med masse greier som man alltid trenger til leiligheten. Så her har vi jo da et liksom kjøkkenhåndkle, julekjøkkenhåndkle. Vi har liksom kluter som man bruker i leiligheten, svamper. Det her har vi faktisk ikke mer. Nei, det gikk vi jo tomt på. Vi trenger faktisk svamper. Og liksom masse sånn såper, tannkrem, salo, altså ikke sant liksom sånn. Vaskemiddel. Vaskemiddel, gif. Altså alt sånn som man trenger. Se her har vi oppvasketabletter og ja, litt sånn der vasketing som man alltid har bruk for når man bor alene. Her har vi faktisk en melkesjokolade også. Mormor! Mormor! Det jeg, altså jeg dør. Jeg elsker det her. Jeg kommer til å... Jeg fikk av mamma di noe som jeg har vært sur. Det her, hvis dere har fulgt med på alle videoene mine, ikke alle videoene mine, men en av de siste videoene mine, så sier jeg i videoen at jeg har lett etter dette her dritlenge, ikke funnet det, og Victoria kjøpte det for noen dager siden selv, men jeg har ikke funnet min størrelse. Åja, du kjøpte jo sko til deg selv. Ja, jeg kjøpte julegave til meg selv. Julegave til deg selv. Sånn. Dritkule. Jeg har hatt lyst på akkurat sånne her kjempelenge, men de har aldri i liksom damemodell til min størrelse. Så det er jævlig kjipt, så nå er jeg litt sånn sjalu, kan du si. Men jeg skal synes at det var vel vitende om at du også får det. Sær, så du var sånn der, å, nå skal vi matche? Ja. Ah, jeg har lyst om det her siden november eller noe. Ok, så vi skal matche. Hva hadde du sagt hvis de hadde hatt størrelsen min i den butikken? Og det vet jeg ikke, men jeg bare regnet med at de ikke hadde det. Ok. Jeg fikk jo da sko. Jordans. Åh, jeg, altså fargen, altså jeg dør. Fordi at det er akkurat den fargen her som jeg har hatt lyst til å få eller kjøpe meg drit lenge. Men de har ikke fuckings hatt det noen steder. Og nå! Nå har jeg de. Rød, hvit og svart Jordans. Oh my god, altså se så sjukt fine. Og så skulle vi jo hjem, så da fikk jeg med meg også en joggebukse. En joggebukse fra Sander, fordi jeg gadd ikke å reise hjem i kjørt. Vi har begynt å arve klær fra lillebroren min. Så vi har fått, Victoria har fått arvet en bukse av Sander. Mm. Den var faktisk veldig fin. Liten julegave fra Sander da, til Victoria. Det er sikkert mange som kommer til å lure på hva jeg og Victoria skal gi til hverandre, eller hva vi har fått av hverandre til jul. Og vi har faktisk blitt enige om at vi ikke skal gi hverandre en liksom objektiv, holdt jeg på å si, julegave i år. Mm. Vi skal heller bestille en reise sammen til et sted vi begge vil, og reise. Jeg håper at dere har likt videoen, og gi meg gjerne en tommel opp hvis dere syntes det var gøy å se på. Og så må dere jo selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min, det kan du gjøre under her. Helt gratis å abonnere, og så må dere jo selvfølgelig ikke glemme å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Gjør det, og så snakkes vi veldig snart igjen i min neste video. Ha det! God jul og godt nyttår! Mwah! Love you!